Da er vi back, bitches. La oss sjekke ut om hun Elektra bygde huset vårt noe kulere siden sist. Ja. Nå er noe her. Altså, har hun ikke trøstet dette med? Ja, ordnet dørmatte. Det er nice. Liten lenke, vet ikke hva den gjør. Ja, se, hun har litt bjelke, det er fint, det må jeg dra med. Hallo, Survival Sindre, velkommen i chat. Hallo, Sindre Furulund, hvis du fortsatt er her. Og hallo, Trygve Torsken. Ja, se, hvordan var det her? Hva i alle dager var min push to talk? Det var den. Ok, ser noe greit ut. Åh, det var det jeg gleder meg mest til. Det var det jeg gleder meg. Det her er en sånn level dude, ja. Så kjærlig. Ja, men platå, to fine buske. Hvordan er det her? Hvordan er det sånn? Sweet. Ah, apples for days, bra. Det er godt. Altså, er det noen andre på? Markus og Ruben, koselig. Det må vi jo få møtt i her galningen. Bare get some apples. How about them apples? Ok, her var... Hun skulle ordne et utendørs svømmebasseng, og det har hun gjort. Det er den varmeste området, man må ikke ta fingrene inn hit. Da blir det... Oi, jeg har spilllyden av. Sorry, den forlatt. Sånn, da skal den ordne straks. Sånn, det er jeg som ikke har spilllyden på. Altså, hvis vi hører noe her. Ja, dere hører det. Ok, bra. Ja, og se. Hallo, Trygve Torsken. Hallo, Emilie Karlsen. Velkommen til stream. Ok, jeg skjønner. Så da, Gjervård ser fortsatt. Han har ikke juksa, som jeg var redd han skulle gjøre. Han er sneaken av naboen vår. Ja, se, her er mye feint av Pokémon. Nei, jeg har bare Pikachu. Ok, da kanskje vi skal gå og fight litt. Jeg tenkte jeg skulle bruke stream på å rett og slett levele litt. Levele mine Pokémon. Hvem er klar for dynga? Den første turneringen jeg spiller. Hallo, Pucci. Hallo, Pucci. Teddy Ursa. Oh yeah. Teddy Ursa. Jeg så jo han treneren i sted. Han bare snakket av han. Minum. Nei, takk. Hvorfor pokken jeg har? Det var det piltestene. Vi velger å gå for en... Jeg må bare gå Geodude. Geodude. Level Geodude til level 20. Jeg får være et godt mål akkurat nå. Ok, jeg var hype på å ta ned Pokémon-trener, men han hadde vist stukket av. Skal vi se. Latches spawning in ocean, bro. Her er det støff. Kanskje en gamle fær skal stjele. Det er beskyttet, tror jeg. Jeg hadde ikke tenkt å stjele. Altså, det var bare, det var en løgn. Vi sier bare heia. Skal vi se hvordan ser huset til... Bygget til Jonas ut. Wow! Må han bygge en sånn? Det må vi få ordnet. Ah, dope! Kan jeg bare gå opp til det her? Å, vet du, det funker datamaskinen. Wow, dude, det er nice. Never mind. Damn, boy! Gå til Mesa-biomen. Det er mange gode Pokémon her. Mesa. Var det J for kart? Ja, det var det. Å, her har jeg mistet kartet mitt. Jeg har jo eksploret mye mer enn det her. Au! Det er på gata natt. Ja, der borte er gata Ruben. Hvorfor kan jeg ikke se Markus? Ja, samme det. Samme det. Vi går. Vi kan ta og kalke litt... Pokemans. Og det er vel litt på det. Altså, dude. Bare vi tar da rollouten til Geoduden min. Mesa er nord for deg. Ok, nice. Doesn't affect Geodude. Alt du vet, Tygge. Da ordner vi det. Rollout er som dere sikkert vet. En av bildene som du starter, og så blir den sterkere for hver gang, men den gjør også at du ikke får gjøre et nytt valg. Du virer etter rollout, og så bare fortsetter den. Så nå gjør han rollout på ditt igjen, uten at jeg tenkte å velge det. Det var det jeg tror, kanskje. Ja, veldig bra.
Level 11, holy shit, Digio Magnet. Ok. Jeg har ikke ordnet seg et sovrum, har du ikke det? Åh! Det koseligste lille fine plassen. Wow! Åh, Elektra er flink, altså. Skikkelig kut. Nice. Hva er det her for noe? Takk om jeg galt. Nei, god damn. Er det noe ved til å fikse det? Nei, kanskje ikke det. Hva jeg har på meg egentlig? Plasma? Det er ganske nice, det. Jeg tror jeg bygger jern. Det var de jerndørene jeg lagde helt uten grunn. Åh, stupid. Ja, nei, det får bli cobblestone, da. Greit. Kan ikke ha inngang der. Kanskje bare gå i hule, min egen hule og utforske litt. Hadde ikke jeg veldig mange torches? Ja, det hadde jeg jo der. Herregud. Den blinde faen. Åh, det går bare ut. Åh, vi har en utgang her. Så koselig. La oss se. Teddy Ursa. Tror vi at geoduden vår i level 11 klarer Teddy Ursa? Vi prøver. Jeg tror Roland skal være ganske nice. Decreased. Fake tears. Åja, ikke gråt, din dumme. Ja, se der. Jeg tror vi har hopp. By the way, folkens. Jeg glemte å si det. Vi nådde målet vårt på 250 followers. Etter forrige stream. Jeg hadde 248 når jeg logget av. Så har vi fått 8-10 til, bare mens jeg har vært offline. Og det er dritklart for tusen takk til dere som har kommet fra før av, og dere er de nye følgere. Det er amazing. Listen to me. Lapp hvert og vann. Det skal jeg love deg, jeg trenger. Så nå er vi allerede 258, og på god vei inn på 300-målet vårt. Det er dritkult. Og det som er så verst med å nå målet når du ikke er online, er at den kule animasjonen jeg har laget som skjer når man når mål, ikke kom. Så det er litt kjipt. Men ellers, tusen takk. Ja, det er skikkelig koselig musikk. Hvordan går det egentlig på kampen? Jeg trenger ikke følge med når jeg har Geodude. Se der. 4 leveler over Geodude. 5 leveler, for jeg tror han leveler av battle. Ja. Åh, hva jeg får. Magnitude, åh, det er nice. They use a polisher this body to reduce drag. This can sharply raise the speed stat. Nei, vi tar mot rock polish. Are you sure you want to replace rock polish with magnitude? Of course, magnitude er dope ass angrep. Jeg tror vi må ha en liten sånn, så jeg finner veien hjem igjen. Så kan vi ha sånn her på træren. Nei, kan jeg bli angrepet nå? Pikachu! Nei, what? Hva som skjer? Min Pikachu blir angrepet? Åja, ok. Electroball. Koselig. Ja, sånn går det når du angrer Pikachu. Don't test yourself. La oss se, vi går ut av denne plassen, og da ser vi en fakkel, og da må vi se en fakkel til her. Og da må vi se en fakkel til her, og så må vi se en fakkel til her. Og så er det vel egentlig nok, kanskje. Vent litt. Kanskje her også. Ja, ned til byen kan vi ha, litt sånn fint. Du, hut. Hut er bort. Sånn, ja. Nei, vet du, så fint. Jeg har bare 3 pokeballer, det kan ikke vi ha noe av. Men flying pokémon, det er jo easy peasy for my geodude. Så vi leveler bare geodude videre vi. Rollout. Ah, Aslak, sorry, jeg så ikke du skrev, Aslak. First time chat. Hallo, hvorfor så jeg ikke den? Åh, sorry, Aslak. Aslak 6999, tusen takk som er med på stream. Hallo, hvordan går det med deg? Håper du koser deg. Denne lørdagen, jeg har en skikkelig god lørdag, bare. Hvordan har deres lørdag vært? Jeg har fått sett litt Fallout-serien, jeg har spist en kjempegod frokost. På bakken du kan fly på. Jeg trenger det. Se der, ut, ta deg inn. Jeg vet ikke hvordan jeg healer pokémonene mine utenfor battle, altså bortsett fra å gå til
Sister Joy. Men, oi, ser du det? Er det 20? Ja, den passer veldig før. Utut, level 3, det 12. Ah, nice. Sorry, da blir det... Nei, da blir det key magnitude med rollout. Kanskje ansiktet mitt skal være en annen plass, så dere ser... Der, ja. Støffet som skjer. Ja, jeg vet, men hvordan bruker jeg potions outside of battle? Hva som skjedde? Avoided? Ja, magnitude, men jeg håper ikke den flyr hele tiden. Flyr en hutut hele tiden? I så fall så bommer jo magnitude. Ja, det finner vi ut av nå. Magnitude 6 er greit, ikke det? Ah, hun flyr hele tiden. God damn it, hutut. Jeg vil ha Tekken Mon. Bare smekke en mål, dude. Drit fra tattoose. Det vil jeg også ha. Hvordan går det? Er du tilbake? Mr. Man. Åh, critical hit med tackle. Det tok faktisk 4 av mine 9 liv. Sånn, der fikk hudduten kjenne på litt. Ta ut pokémonen din og trykk på pokémonen din med en potion. Ok! Takk, Trygve. Jeg lærer alt. Kanskje du må nok lære et tatt pose også når han kommer til den. Det er 100% sikkert. Han har ikke snøring. Geodude used rollout. Thank you. Hutut fainted. Ja, da lever jeg vel Geoduden. Lever jeg ikke Geoduden? He's full. Feather was dropped to the... Åja. Åja. La oss se hva jeg driver og har masse skit. Bort med det. Lilekken. Coal, featherball, stone button. Åja, den blir laget med døra. Det er vel det dumt. Hva er det her for noe? Bort med den. Bra, salmon. Jeg er ikke sulten nok enda. Jeg har litt gjæra. Gjæra er alltid greit. Leather. Ja, det er fuck leather. Og så plukker jeg det opp igjen. Ja, det er pro move. Vi går hit, og så skal vi prøve det han mister den sier. Geodude out. Og så har jeg ikke her potions. Der har jeg potions. Geodude. Funket det? Geodude 5 HP, nei. Åh, det funket! 25, nice! Geodude tilbake. Ah, sweet. Ok, da fortsetter vi. Takk til Torsken, det funket. Nei, back baby, bli forvirret kraft i morgen. Forvirret kraft. That is du. Du kan lære litt i dag da, det er noe du lurer på. Det viktigste er basically, trykk R for å kaste Pokémon. Og det andre, trykk R for å få tilbake Pokémon. Og det tredje er at du bruker piltastene. Hvis du ser på venstre siden hvor hodet mitt blokkerer, dessverre. Så blar jeg opp der. Ser du, øverst. Blar ned, og pushen Pokémon som da kastes ut på R. Jeg lurer på alt. Det er common knowledge, ingen problem. Hei, ikke si det, da blir jeg, det føler meg dum. Common knowledge, Marius, come on, kjærpings. Husker dere når jeg lagde som fakla, så jeg skulle finne veien hjem igjen? Ja, det gjorde jeg også, men... Hva er fersken? Hva er faklen? What? Ja, der huset... Åja, wow, jeg er så off! Det er ikke rart det. Der er faklaen. Ok, nice. Never mind. Vi går videre. Vi spiser en liten kål. Men jeg går til Mesa, hva er det du kalte det? Åh, jeg vil leve det, my god, det er en Geodude. Prefer level 19, det er klare Geoduden min. Du med normal type. Used store power. Ok, det funker jo ikke. Rollout, ta den. Det var ikke så kraftig. Men rollout blir kraftigere for hvert angrepp, så la oss se. Used disarming voice. Dude, it's painted, what the fuck? Excuse me? Ja, jeg kan da fucka opp her. Execute, go. Som det heter i Java, Badlands. Ok. Ja, du må bare fortelle meg hva det heter for noe. Hvis jeg bruker Reflect, og hun bruker den kraftige greia sin, så skal jeg fære tilbake på henne. Execute.
Stål power, ja, nå skal du være tilbake på henne. Nei! Stål power var jo selvfølgelig ikke mot meg, det var når du brukte et eller annet voice. Du har kommet godt over målelampen, jeg er på jobb, du får en god stream. Tusen takk, Merthe! Tusen takk for å sjekke inn oss, selv om du er på jobb, det er kjempehyggelig. Ja, jeg er kjempestolt av det, det er dritkult. Jeg er veldig, veldig stolt av det. Så la oss fortsette stigingen der. Veldig, veldig artig. Hallo, Krokryggen! Velkommen skal du være! Hei, sier hva mye til deg! Åh, det her er sånn healer-battle. Ja, det her kommer til å gå lang tid. Vi får fortsette med Megadrain. Just sing, nei! Åh, fallen asleep. Så dere ikke har spilt det før, så ser dere action-tingene som skjer her nede. Leech Seed var jo bare fire da. Still sleeping. Åh, god. Det er stygge Pokémon din. Det er eggene, det er min Pokémon. Hallo, Henrik! Hvordan går grinden? Jeg startet akkurat. Jeg skal levele min Geodude til 20, så jeg kan bruke den dyngeligaen. Men jeg ble one-hit av en Clefairy, som brukte en av stemmegreiene som jeg aldri har hørt om. Jeg plantet det seed. Der, ja, bra. It wasn't very effective. Nei, sure is. Ok, jeg får ganske greit mye av den der leechen, så da fortsetter vi Megadrain, for da har du leech på seg hele tiden. Krokryggen, skal du hoppe på og spille? Hvordan går det med din grind? Execute kommer til å være en kjedelig folk med å level opp. Der ja. Jeg skal gå en bleia nå. Ok, jeg tror jeg vant. Jeg fanget over 150 forskjellige nå. Wow, ok. Way to put me off. Jesus Christ, jeg er ikke close engang. Veldig bra jobber. Drop all. Ok, Clefairy fucka meg opp, så nå må vi til huset til... Jeg tror aldri jeg skulle si at Clefairy fucka meg opp, det er litt flytt. Sorry Clefairy, men du har ikke akkurat en tøff Pokémon. Ja, nå må vi til huset mitt. Nei, vi må til huset til Gate Mr. Man. Ja, det er bra. Så. Nå er det dyngakøppen. Cirka 2 uker, sa Dennis. Ah, nice. Ja, det gir meg i hvert fall tid til. Jeg skal klare å få 6 Pokémon til 20 da. Men jeg visste ikke om den her akkumulative måten å levele. I følge av Dennis, hvis han bare fanget masse Rattatas, så ble Rattata sterkere. I did not know that shit. Jeg er jo en som spiller Pokémon. Når jeg spiller Pokémon, så spiller han. Så er ikke jeg som skal fylle Pokédexen i det hele tatt. Jeg spiller med mine favorittpokémon og leveler dem og skifter kanskje litt ut og har kanskje sånn 20-25 eller noe sånt. Men det er jo det å bare fange masse Pokémon. I hvert fall de samme og grinde. Jeg kan grinde levels og sånn, men å grinde Pokémon, it's not my way of gaming, not my way to play Pokémon, rett og slett. Det er sånn det er i, det er i. Er de her bare plassert rundt omkring, what the fuck? Dritvendig. Jeg går for å fange Pokémon, bare catch them all. Ja, jeg skjønner. Det er tydeligvis, det kan være jeg som er rar. Jeg begynner å innse det. Shroom-ish. Shroom-ish. Jeg som bor her. Mix me er søt, hilsen proto og drivs. Ah, ok, kult. Hallo. Bellsprout. Bellsprout. Jeg skal ikke bygge her inne. Søt litt i hus. Ok, så mix me ikke så langt innom meg. Jeg klarer liksom ikke å gå nord. Jeg ser at jeg har veldig store vansker med det. Jeg bare begynner å svinge av hele tiden. Jeg bor der. Ja, koselig. Jeg er på en koselig lille hus til Krokryggen. Nice. Mixby bor oppe i treet der. Der? Den store fla... Oi, oi, oi. I see.
I see. Åja, oh, nice. Ja. Chrissy 90, hva er din beste Pokémon? Du, det vil jeg ikke snakke om, fordi det tror jeg min gate med Rattata i level 12. Eller det er sikkert Geodude min i level 12. Det er min første stream hvor jeg bare skal farme litt. Det er ikke RP så mye. Så jeg har ikke fått gjort som... Oh, my God. What was that? Mathias LJ, just follow. Tusen takk for follow, Mathias. Skal du ha? Litt til venstre også, da. Jeg skjønner. Det heter Vestover. God damn. What was that? Curse Bucket, just follow. Tusen takk, Curse Bucket, for follow. Kjempehyggelig at dere følger. Vi når målet vårt. Vi nådde et mål sist stream, og vi når det neste målet veldig strakt. Dere er lynkjapp. Hallo, Manky Panky. Du. Et pokeballen min. Tåler du magnitude? Både Rodal og Myx bor i tretoppen. Ja, det var litt kult, egentlig. Men da må han gå for som gress-pokémon, tenker jeg. Noen streamer nå? Jeg vet ikke. Jeg tror kanskje... Nei, du ni! Må ikke ta liv av lille ape. Jesus Christ, Geodude. Har Geodude hørt det? Jeg hadde lyst på en ny Pokémon. Han ble jelly. Inventory full. Ja, jeg skjønte det. Ja, samme det. Vi lever i vinnby. Før en bio. Wow, det var mye tre. Bellsprout. Ok, Bellsprout. Et Geodude min. Er det noen andre på server? Det var det jeg skulle sjekke, og så går jeg rett inn igjen i en kamp. Jeg tror Markus er på, men han streamer ikke, og så tror jeg Ruben er på. Er Rob med her? Ikke enda. Både Rob og Victor var veldig busy. Så vi kan jo håpe. Fallen asleep. Ok, magnitude. Vi får bare håpe at vi våkner. Use poison powder, but it fail. Haha, ta den Bellsprout. Geodude is still sleeping. Ok, fine. Fine. De magnitude liker veldig. Så koset det er så mange som ser på min ganske rolige grinding. Just magnitude, det er ja. Bellsprout. 6. Ah, come on, du tok 9 på den stakkars apa. Du kan jo gi i hvert fall 8 til den der løken her. Rollout, det er sikkert fett. Ah. 260 followers. Det er sterke greier, altså. Fy flate. Dette er så avhengenskapet. Det er så koselig spill. Avoided the attack. Bellsprout, what is up? Du er en Bellsprout. Know your place. Bellsprout skal ikke... Stupid. Already paralyzed. Alt, ja. Sykdom etter sykdom etter sykdom. 7, der ja. Kjenn på det. Og hvis du overlever Bellsprout, så fanger jeg det. Nei, great. Et, shit. You won the battle. Thank you. Drop all. Ja, nå må vi nesten se noe her. Han er paralysert. Hvordan hadde vi gjort det her? Vi gjør sånn? Jeg har kanskje ikke en Paralyze Heal, eller hva enn det heter for noe i Pokémon. Nei, det får gå av seg selv. Kom tilbake, Geodude. Nei, vi må få Rob med. Han må jo kose seg, han vet jo det. Jeg tror bare han ble litt pissy-pissy, de guttene der. Vi må se, var det en elektrisk Pokémon? Nei, det var Teddy Ursa, ok. Den er for stygg. Se, når vi er ute i farvann her. Det ser jo ingenting. Veldig kult å ha denne fakkelen som gir lys. Vet du bare at Murtigur skal joine også? Han må jo joine. De der LL35-erne og flipklipperne. Det kunne gå dårlig. Men heldigvis er jeg så sinnssykt pro. Sorry, bare hvis dere ser på det her og bare sier, god, han er treng. Så er det på grunn av at jeg er god damn treng. Kan man spise apricot? Nei, da får vi bare passe på ikke dette ned igjen. Nå skal vi ikke se noe.
Hallo, Lysen Crest, the DM. Yo, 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 Mr. Man. Jeg har ikke fått møtt deg enda, men det må vi gjøre in-game soon-ish. Jeg kjenner Halvar slash Fark, og han hadde bare gode ord om deg, Mr. Chris. Jeg jobber med han, skjønner du. Ja, skjønner du, du kan banke. Ah! Må ikke gå og følge Crest DM, Krokryggen og Gaten, Tante Pose, alle sammen. Alle som spiller på Pixel Mongraf, gå og følge, fucking. Også Coach Fark er amazing. Ja, du spilte Omega Strikers med han i går kveld. Det er kjempehyggelig, du. Og bare du, hvis dere ikke har prøvd Omega Strikers, my god. Det er et funny game, i hvert fall hvis du er litt sånn MOBA-gamer, sånn som jeg. Bare innenfor å si hei til deg, hva som skriver det? Helene mor, hallo Helene mor! Skal på en sykkeltur i dag. Så koselig, du må kose deg på sykkeltur, Helene mor. Jeg skal dra og se den nye Godzilla-filmen klokka 6, så jeg skal streame til liksom, cirka litt før 5. Miracle! Kom hit, Udvin. Nei. Der da. Ta en Miracle, det klarer jeg. Og jeg er super Godzilla-fan, så jeg må jo se alt. Sjekk om kartet ditt har blitt fikset. Jeg skal se, jeg skal se. Jeg tror ikke jeg kan det nå. Nei, jeg kan ikke det nå. Jeg må vente det etter kampen. It's super effective. Of course it is. Vi har ikke Murkrow. Nå får jeg ikke fanget at jeg har begynt rolloutten. Nei, det går fint. Jeg må bare se. Oi, jeg følger ikke Kress. Sånn, jeg følte alltid Kress. Jeg vil ikke snakke om. Sånn, jeg følte alltid, altså, jeg var den første følge av hans, faktisk, hvis jeg ikke, så ikke visste det. Så, ok, jeg følger han i alle fall nå, det er det viktigste. Ja, det vet jeg, tror det. Ja, du er jo OG, ser dere? Ser dere? Jeg må double down på løgnen min, jeg mener sannheten min, om at jeg alltid følte Chris. Er det problemet med at det ikke loader? Jeg tror flere har problemet med det. Nei, jeg bare hadde ikke kartet mitt fra første gang jeg spilte. Jeg har liksom vært her og her og her. Åja, Krokryggen, du er på Krokryggen. Åja, men da må vi jo gå ærpelig på Krokryggen. Altså, det må vi jo få gjort. Gikk det bra med Geodude min? Nei, han har litt ondt, han. Geodude, må ikke ha ondt. Heal. Sånn. Ok, Murkrow var jo en god ting å levele mot, for den tålte jo fersken med ingenting. Det er vel 17? Ah, treff nå den. De er så små! Sånn. Flightball funker bra. Flightball? Fikk du med deg at jeg... Åh, sorry! Jeg så ikke meldingen. Fikk du med deg at jeg fikk tak i Latios i går? Krokryggen. Er det sant? Er det problemet med at det ikke loader? Jeg tror flere problemer med det. Ahahaha. Nei, gratulerer. Ja, du er OG. Wow, jeg er så dårlig å lese chat. Unnskyld, faktisk. Jeg laget 100% resirkulert plast. Flightball funket bra. Ok, du brukte flightball for å få... kult. Dere må lære meg litt. Jeg kan egentlig masse om Pokémon, men ikke... Men det er sånn Pokémon Red, liksom. Det første. Pappa, hallo, Alderske Markus. Du er kanskje sønnen min, du også. Jeg har så mange sønner og døtre der ute. Kanskje hva jeg skal gjøre? Nå begynner jeg å bli steikesulten. Kanskje vi skal bare begynne å tenke på å rulle hjem, at... Volbeat. Det er bandet like. Det må jo bli en rollout. Hei, Markus. Jeg ser du på, men du streamer ikke, Markus. Går det bra? Poser du deg på en lørdag? Anbefaler å fange en hutut. Den i Volvo level 20, da kan du fly på den. Da må jeg fange en hutut. Ok, nice. Du skjønner, missionen mitt i dag er egentlig bare å levele litt, så jeg kan få noen level 20 Pokémon til å bruke i dyngekøppen til Dennis. Men jeg har hørt at du ikke får ta utviklingen, så kanskje hututen akkurat må... Den får ikke være med i turneringen, i alle fall. Geodude is paralyzed. God damn, dude. What was that? Veilena 5M just follow. Tusen takk, Veilena. Veilena. Sier jeg det riktig? Håper det. Tusen takk for follow. Arigatou gozaimasu.
Mr. Rodal, ei lampe, hallo Rodal. How you doing? Sånn, ja. Geoduden min er jo en kjekk, ass. Her er det vann. Ghastly, jeg har en ghastly. Don't hit me with that ghastly. Er den til Murkrow her? Fordi dem er mine favorittpokémon og drøpe. Neida. Jo da, er det. Om du er en good dude, da. Hey, klokken. Nei, jeg er kjempebra. Jeg har hatt en kjempefin lørdag. Fikk was cured of his paralysis. Tenk hvis det var sånn det funket i virkeligheten. Fantastisk, Geodude. Da skulle du få lov til å få en potion. Vet du hva? Du skal ikke få en potion før vi faktisk trenger det. Nei, jeg hadde en fantastisk lørdag. Stod opp tidlig. Fikk dratt og trent. Spist en kjempegod frokost etter trening. Og da, hvis du har fått gjort de tingene tidlig på dagen, damn, da føler jeg bra. Spesielt på en lørdag. Og det gjør jeg. Jeg har vært syk i 2 uker nesten. Og nå føler jeg meg frisk. Og det er så sweet. Så I'm back, bitches. By the way, jeg har pinnet den nye, jeg må jo si, mens det er mange i chatten her, at jeg har jo laget en YouTube-video hvor jeg spiller Five Nights at Freddy's for første gang ever. Jeg har ikke rørt et eneste spill i serien. Så sjekk ut videoen, den er på nesten 7 minutter, ikke noe mer enn det. Og lik den hvis dere vil se mer, for jeg har veldig lyst til å lage mer Five Nights at Freddy's-videoer. Og den er pinnet i chatten her, så gå inn og sleng på en liten view og en like, så blir jeg kjempeglad. Dere får også lov til å bare henge her, altså. Det går helt fint. Dude, good. Du sa det riktig, og stor fan av Mr. Rodal, og alle dere som var på Dødsriket. Kult, Valena. Very nice. Eller, først forstod jeg ikke, men jeg sa navnet riktig. Valena, det var veldig kult navn. Det var godt å si. Valena. Ti stille. Jeg har filmet en del. Lite energi, så det er mye grind på meg. Jeg skjønner, Markus. I see. Hootoot er like Bluetooth. Ok, jeg vet ikke hvordan svenskene tolker det. Yo, hele køllegutta. Hey, jeg har fått med meg det der køllegutta. Altså. Jeg tror jeg må melde meg ut. Altså, sorry, folkens. Gamlefar er ikke en sånn køllemann. Hva er det her for noe? What the fuck? Hva er det for noe? Hallo, mangler du et ansikt? Nei, du har. Du ser så leder ut før. Hallo. Can you mine 20 diamonds for me? Nei. Forget about it. Kan du gi meg 20 diamonds for bange latsom? My lord. You have spoken to a villager. Yes, I sure did. FNAF 4 er min favoritt. Er det det? Nice, for jeg tenkte at jeg skulle spille gjennom spillene kronologisk. Og da var FNAF 4 det første i serien ifølge folk på Reddit. For jeg ante ikke hvor jeg skulle starte. Hvor du er fra? Jeg er fra Tromsø. Tromsøby. Om det blir mer dødsrike skal jeg ikke dø. Og dude. Famous first words. Krokrykker. Det er Hitler. Åja, fyren jeg møtte. Jeg begynte virkelig å lure hva du mente. Ok, jeg skjønner. Ja, det var Hitler. Jeg er faktisk ganske sikker på. Tromsø er nice. Du, Tromsø er det fineste byen i hele Norge. Get out of town. Level 25. Ok, du politibag. Du får lov til å ta en stor, saftig bolle og holde deg unna meg. What was that? Can you visit the nether and tell me? Nei! Eller, jo, det kan jeg kanskje gjøre en gang. Hva som følte nå? Jeg må se. Henrik Jehøkdal, tusen takk for at du følte. Da fikk du en Harry Mason fra Sarin til 1 til å springe av gårde. Og det er jo det beste jeg kan se. And what was that? Tusen takk for follow. Det var kjempehyggelig. Gjerne følg kanalen min. Jeg er en variety streamer. Har spillquiz på mandag klokka 8. Hver eneste mandag. Har en quiz klart dere nå på mandag også. Så hopp inn i Discorden, følg med og join quizet på mandag. Så streamer jeg fast på onsdag også. Da er det variety, hva som helst. Og når jeg kan, så Pixibon. I dag. Det var egentlig en ganske god pitch. Vi tror jeg også på Tromsø. Er du det, Valena? Wow, nice! Er det lov å si hvor? Er du fra fastlandet? Ok, fastlandet, Øya eller Kvaløya. Bring it. Tell me about it. Så skal vi dømme hverandre. Nei, der oppe, ja. Jeg vil egentlig komme til en KTM healer. Og det er en Geodude. Geodude. Han har ikke lært seg Magnitude, så hvis vi fighter denne Geoduden med våres, og vi bruker Magnitude, så tror jeg vi banker han.
Ja, ok, nice, nice. Det er greit, så er du ikke fra fastlandet. Am I right? Jeg er fra Kvaløy, jeg skjønner. Kvaløy, ja. Monkey Island, som det også heter. Tromsø er nice. Hvor mange er med på server skal være med? Vi? Åh, godt spørsmål. 20, kanskje? Vi har stengt. Nå kommer det ikke flere med, for det er så mange allerede. Men det er sikkert 20 styk, kanskje det? Skal være et senter i byen der? Åh, Markus, tell me. Tell me where. Please do. Åh. Det er en saftig rap. Må bare skryte når jeg først får det til. La oss se. Nei. Her var jeg og Elektra og lette etter en bokesenter en gang, og vi fant det ikke. Hallo? Er det noe healing her? Hvorfor er det så magisk spennende musikk? Det er jo ingenting som skjer. Ok. Jesus. Calm down, musician. Komponisten han har tatt av. Ok. 30, tror jeg. Mange flere enn 20. Unnskyld om forlatelse. Skriv dere mange flere enn 20 rett oppi ratataen. Ok. La oss se, kan jeg være med på Pixelmon? Nei, det er stengt, Valena, dessverre. Men sånn her må man jo få til med serie også en gang. Oh my god, how the frick. Skal jeg sende til min, kan jeg være med på Pixelmon? Er fra Herøy, har du hørt om det? Nei, det har jeg ikke hørt om. Hvor er henne det? Herøy? Er det Herøy eller Herøy? Hvordan sier du det? Det kommer jo litt an på hvor det er. Hvis det er nordnorsk, så føler jeg at du kan si Herøy. Eller du kan også si Herøy, men det er sånn. Mange flere 20-30 tror jeg er Møre Romsdal. Nei, Nordland. Ja, nettopp. Herøy. Sier du Herøy eller Herøy da? Det er veldig spent. Åh! Give me meat. Give me meat. Give me meat. Jeg har en rå sammen. Åh, egg. Åh, god damn. Glowstone, take me bort. I want my meat, and I want my meat, the fun level. Fint kopp. Du må jo ta klær på deg. Hva er det her for noe? Team Skull Grunt, why is everyone always making fun of us? Team Skull is a cool team name. It's gotta be the dumb dances they made grunts do. Ok, det er for du styrer meg selv, og at problemet ikke blir bone. Du da. Enlightenment is so overrated. Why waste time sitting on a mountain thinking you can catch Pokemon? Jeg har ikke særlig munket av det her, men det er greit. Nei, akkurat som siste gang så finner jeg ikke en katt. Det er en plass å hyle mine Pokemans i denne byen her. Skal vi sammenligne Rattata, altså? Du, det er ikke lov å si, Markus. Det er ikke lov å si. Men selvfølgelig skal vi sammenligne Rattata, altså. Of course. Min heter Lilla Torden, du må passe deg. Nei. Jeg tror det er fake news at det finnes en healerplass i denne byen her. Jeg tror det er mega fake news, og jeg vil ikke høre det flere ganger. Hallo, mister. Er du også level 7000? The flowing time, the expanding space, all of it will be mine someday, ok? Sure. Drikk vann, folkens. Sånn, der har jeg ikke drukket noe vann, det er 100% sikkert. Curse has contributed 380 til å gi lampefarlig støt, kjærlighet. Åh, takk for støtet. Tusen takk. Så dere gir nok støt så med lampevatt, så får dere selvfølgelig... Så de gir ut en gratis random giftsøv. Til kanal. That's how that works. Herøy uttales Herøy, og ligger... Ja, det er det jeg tenkte. Jeg ligger nær av Morsjøen. Åh, ja, Morsjøen har jeg vært. Jeg har vært i Morsjøen. Her er en øy i havet ved Sandesjøen, hvis du kjenner. Ja, gjør det! Sandesjøen, jeg var i konfirmasjonen. Så det gjør det. Ok, nice! Jeg lærte litt mer om Nordland. Nordland. Sånn, ja, Minun. Bare bli smekket litt til. Nice, droppål. I don't care. Altså, Ruben, Markus og Krokrygge. Det er vi som er på, ja. Ah. Nei, vi får gå tilbake til den plassen vi vet det finnes måter å heal oss på. Det er jo å lage mat og sånt. Heal? Jeg kan ikke snakke.
Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Da er jeg med meg en... Nei, det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Nei, men det er koselig. The Pixel Monster er noe jeg trenger på, bare kunne hoppe inn og ut av og farme game litt og snakke litt. Det er nesten som en just chatting funksjon på Twitch. Very nice. Husk å sjekke ut videoen i pin. Da blir jeg kjempeglad. Da blir dere en, gjør dere en lampefar veldig glad. Oi. Det er vel 20. Er du gress? Du ser litt gresset ut. Du ser litt gress ut. Du ser ut som en gressløk. Jeg stoler ikke på deg. Gressløka, de er sterk mot min søte lille 18 minuen. Tror du han klarer? Ah, Gjørgen min banker den. Magnitude, kom an. Ja, høyre øye. Øye rett ved sånn. Nei, skjønner jeg. Nice. Ah, det er dumme strømpokémonene som bare prøver. Det kan vi prøve å fange den. Lenge siden jeg har fanget bakken. Jeg tror ikke jeg er i min. Jeg har også vært i konfirmasjonen, så... det må du gjøre i Sandesjø, men dra i konfirmasjonen, faktisk. Det er heller ikke så langt unna Brønnøysund. Nei, det vet jeg også bare... You captured, yay! Åh, kan vi lære noe? Rock throw, nice! Nei, jeg må jo bare gå basic ass... bare gå bare angrep som en ekte Pokémon-trener. Hvor er jeg nå? Der er jeg, herregud. Og mitt hjem er her. Ja, greit, jeg går riktig vei. My home. Let me go home. Home is wherever I'm with you. Jeg er på Finnsnes lagt for. Ja, mange, mange ganger. Jeg er jo fra Tromsø, så Finnsnes er easy connection. Easy connection. Nå er det i stund siden. Men jeg har det mange ganger. Sørreise da, yeah boy, det har jeg vært i. Men jeg har vært mer i Nordreisa, for mor og mi er fra Skjervøy. Vært mer i Nordreisa. Men jeg har vært i Sørreisa også. Det har jeg. Men fakkelen der virker veldig lampefakkel. Det må være min fakkel. Jeg tror jeg lukter litt lampe på den fakkelen der. Dere tror. Jeg er dum. Ikke svar. Ikke svar på sånne spørsmål. Ah, yes. Home sweet home. Her kan vi kjenne oss igjen. Fakle litt rundt omkring her. Hvis det er lov å si. Åh, ding. Der, ja. Ah. Sweet home. Her du. Sweet home Alabama. Det er ikke det de sier. Åh, nå skal vi gå og heale våre Pokémans, som egentlig ikke trenger så mye mer healing, men... Og det er lenge siden du var i komfort... Ja, det er svid lenge siden, det skal jeg bare si med en gang. Det var... Herregud, hvor ikke. Da var jeg ung og søt. Det var 20 år siden, kanskje. Tenk på det, folkens. Ok. Skal vi lage litt god mat her. What was that? What was that? Tusen takk for follow. Henter bra. Henter bra. Tusen takk for follow. Du er en helt. Velkommen skal du være til Lampefars Twitch. Motherfucker bye bye referanse. Motherfucker bye bye. Knapt født for 20 år siden. Ja, jeg kommer jo på at dere er noen babyer. Men det er greit. Til gjengjeld er jeg jævlig barnslig, det synes. Så det går bra. Jeg bor mellom de to byene Finnsnes og så. Åja, gjorde du det? Åja, var Elena, jeg skjønner. Kult, skal jeg stort være nordlending? Det er ikke alle som er så heldige. Ok, stort sett er det litt langt. Ja, veldig, veldig. Det legger du veldig merke til når du blir kjent med folk på, gjennom YouTube og sånn. Bare holy moly, vi er ikke mange. Hva skal jeg sies? Nei, men... Level 10, det må vi klare, folkens. Vi spiser pittelitt cooked pork chop. Sånn, og en til. Og så smekker vi den her.
William, I absolutely love Pokemon. Let's battle and see how much your Pokemon love you. Okay, hippie. Roll out. Mot den der skitt igjen der. Jeg er på feil siden av landet. Hvor er feil av du, Curlsbucket? Geodude has flinched. Slutt med den flinchingen. Jeg ser. Later som at de slår deg, så flincher de. Use tackle, it wasn't very effective. Nei, det som er, min goddamn Geodudes angrep er always effective. Use tackle, ja, nå er du stein det. Oh, it wasn't very effective. Like, we know. Der kobler Brother Brune seg. 51% shiny Magikarp. Der ja, vi fortsetter bare. Oi, wow! Den var gigantisk. Se på den lille Geoduden min. Men han får en full on rollout. Tror jeg. Rollouten funker. Ja, ruller videre på Pokémon, ja. Ja da. Så det er, haha, god ånd. Jeg føler på fyrt, nei da, du er ikke det. Vi bare samles litt av det. Det er du sikkert ikke. Hvor du er født enn er du da, Curse Bucket? Vi er tre på søvn som kan støtte hverandre om jeg ikke tar feil. Ute på byen. Er vi det? Er vi tre som bor i Trondheim? Jeg bor i Trondheim nå, by the way, så jeg er jo fake nordlending, sånn sett. You must love your Pokemon. Yes, I do. I do love my Geodude. Ok, smekka han der. Dette er så kult at det er Pokemon-trenere. Det digger jeg. Der er Hutut. Vi må fange en sånn. Nei, jo. Hva tror du det er derpå? Kast en stein på han. Kast en stein på han. Om Dennis sier så godt i rap-battlen sin, nå måtte du på feil siden av seier, nå er det på feil siden av landet. Altså Bergen. Ja, det er hardt. Nei, så kverker jeg Hututen. Det er ikke bedre. Ja, ja. Vet du, hvor er Dennis fra? Er ikke han har vel kanskje, han kan ikke snakke så mye, han. Er ikke han fra, altså det er, jeg vet da, Svarten. Jeg vet ikke hvor han er fra. Hvor han er fra? Dere som kan alt. Åh, la oss bare fjerne de tingene vi ikke enda helt vet hva gjør. Så dere by the way flip-flip-videoen hvor jeg og Dennis spilte content warning med Tonje og Veronica? Det var veldig artig å få muligheten til å gjøre det. Jeg følte meg veldig heldig. Det var veldig gøy. Sånn, det burde være greit. Klokken sier på noen gang. Bumble. Det er så engelsk. Bumble, det stemmer. Jeg tror jeg så... Ja, det stemmer. Jeg så en video hvor jeg nevnte det. Den der... crib-videoen hans. 18 skitty. Get rocked by my rocket mom. Tønsberg? Ja, jeg tror Bumble er ut for Tønsberg eller noe sånt. Ah. Med saft. 263 follows. Hette, I love you guys. Just copycat. Åh, skal den begynne å rolle out nå? Nei. What was that? What was that? Nei vel, kan du se noe? LMS Aspect just followed. Tusen takk, Aspect. Tusen takk for follow. Kjempehyggelig at du følger. Håper du koser deg, så må du bare kose deg i chatten med oss. Så blir vi bedre kjent, vet du. Se der, smekk. Nei, nå trykker jeg drop all, for jeg bare antar at jeg ikke har plass lenger. Jeg gir ikke bruke potion på Geodude min, vi går bare og healer han her til. Åh, er det en trener oppi der? Vi tar han. Åh, til de gjør seg slitsom. Anbefaler Minecraft-service, så er det en som heter Vestlandet. Er det lov? Hva som er spesielt med den? Du, kjekast, ikke stikk fra meg. Level 17, klarer vi han? Ah, vi prøver. Michelle, will this hurt my Pokemon? Jeg skal love deg. Shroomish, ah, skummelt. Gresset er god mot Dane, så jeg er litt rundt for den. Mega Drain, ja, fuck. Fuck. Vi er tatt.
så dårlig Pokémon. Ok, vi går for Pikachu, som er halvparten så mange level. Hva er i Minecraft-server? Vet du egentlig hvilken ball du har i handen gjør? Eller er det bare en oransje vanlig? Jeg har ikke snøring hva den gjør. Jeg tror det. Å, herregud. Ok, det her går dårlig, folkens. Gud bedre. Jeg husker ikke hvordan ballen er i handen en gang. Nei, jeg får bare elektrobålet til du dør, da. Nei, hun bruker jo bare... Åh, mega drain dritt. Ja, greit. Goodbye, Pikachu. Lilla Toden, kom an. Ut. Ut og gjør jobben din. Ah, var det ikke meningen at det bare skulle være ditt første tre generasjoner i Pokémon? Jo, det er litt buggy her. Og du må gjerne fortelle meg, for jeg kan ikke så mye av ting som er ut. Det er de tre første generasjonene jeg kan litt. Er det en Pokémon her som ikke... Hvilken Pokémon er det du refererer til som ikke er med? Som ikke burde være med, mener jeg. Hva var det? Dulo 099, tusen takk selvfølgelig. Dulo, velkommen skal du være til stream. Alt hyggelig med nye followers. Tusen takk. Natchi er en drit på Pokémon fra. Livegen. Å, Natchi, det er Kongla. Det er Kongla mi, som jeg kaller den. Norge er ganske langt et land. Hadde du plass under Norge, kunne du hatt en bodd av, fyr. Ja, vi er lang. Ja, jeg er ganske lang, så kanskje det er det som er... Kom igjen, lilla Torden. Du gjør jo ikke jobben din. Jeg har ikke sjans. Jeg prøver liksom å bite bare så den kan begynne å flinche. Det er det eneste jeg håper på. Nei, se der. Jeg har ikke sjans. Det er mega drain dritt. Ja, Ghastly, kanskje du kan confuse den i alle fall. Confuse Ray. Slutt å bruke Leech Seed, din. Became confused, ok, that's something. That's something. Payback, da. Ladybug. Ladybug. Hørte ikke seg ut. Ja, der, nå snakker vi. Fitt til, Payback. Ja, bra. La oss håpe den slår seg mer med confused. Shroomish is confused fortsatt. Bra. Hurt itself. Damn, Gastly, hvis du klarer det her, skal du faen meg få masse, masse bater du kommer hjem, Gastly. Snapped out. Nei! Nei! It wasn't very effective. Ta fortsatt ganske mye liv. Da må vi bare bruke Confuse Ray, for det er den eneste sjansen vi har å slå den på med deg. Confuse Ray, please. Nei! Became confused, ok. Nå får vi bare håpe. Nå er Kristoffer han her for Ghastly. Payback, bra. Da er det Mega Drain han bruker, så gjør det... Nei! Ikke bra, ikke bra. Da bruker vi Kongla, folkens. Nye gen Pokémon, da skal jeg putte den i databasen, for hvis det var nyere Pokémon, så skulle vi ikke bruke den. Så det var bra du sa. La til seg spawn in an ocean biome. Se der! Smackdown, thank you. Ikke smack... ikke gå ut av... Super effektive. Oh my god. Execute. Så dere har en sånn evig battle om å draine hverandre. Leech. Du feiler. Du feiler. Wasn't very effective. Nei, nå har du nesten fullt liv igjen, din dritt. Leech Seed, come on. But it failed. Ok. Good hunting, boys. Nei, du, sorry, Markus. Jeg kommer ikke til å hunte etter den der. Jeg reflekta. Reflect er ikke denne abilityen jeg trodde. Jeg tror Reflect var den der hvor du sendte tilbake angrepet på dem. Ok, så Leech Seed funker ikke. Men jeg har ikke lyst til å vinne det her. Ja, forfeit. Jeg som skal ha flamme-Pokémon her, ingen. Ja, nå har jeg en oransje ball i handen. Det er en sportball. Hva gjør den for noe? Det kunne jeg gjerne dere fortelle meg. Se på det feita Pokémonen min. Hva er det som skjer nå? Ja. Det er angrepet. Tror nok dere er den heldige. Bare lukewarm motion til meg.
Se der, plusle. Hvorfor banker jeg? Ulvevennen, hallo, first time chat. Velkommen skal du være, champ. Emilie Karlsen sier hei. Du er så hyggelig, Emilie. Du sier hei til alle. Det liker jeg. Jeg ser på streamen, ja. Nei, du snakker... Nei, du snakker bare til meg. Åh, Magikarp. Ja, Markus, du snakker kun til meg. Sånn er det. Allchatten er for at alle skal snakke til meg. Så. Ruben, øy, skal ikke slaktes. Så Kristall er regional form av Pokemon fra 2nd gen, og regional form av finnes bare i 8th gen. Chris, her har vi en Pokémon Master som satt oss på plass. Jeg skal gå og putte bort den der nattskiden din med en gang. Og jeg fikk jo ikke healt den. La oss se... Sånn. Men da kan vi jo... Har jeg... Men den er så revet, level 4. Ugh, god, ok. Han skrev for noe nå, prøv han å disse meg tilbake. Det er ikke lov, Markus. Allchatten er for alle, for at han skal snakke til deg. Ja, du er jo superfavor, sånn som du var på Flipklipp. Nei. Nei, ikke superfavor, så okay, okay. Det er tull. Ok, la oss se. Skal vi gå og kakke litt? Nei, vi må bort herfra. Bare skitpokkene her. Kommer en Weedle, bare for å understreke poenget mitt. Sorry, Weedle, men du er poop. You are garbage. Finns den der shared-greia, folkens? Dere som kan Pokémon? I Pixelmon finns den der at du kan putte det på en Pokémon, og så trenger du ikke å fighte med den, men så får den også en del av XP-en. Er Krokryggen sin gate av hus? Da må vi så legge inn en stor bash. Nei, det skal ikke gjøre det. Unnskyld, Krokryggen. Det var en dårlig kjøp. Altså... Hvordan lager man pokeballs? Er det noen som har lyst til å fortelle meg det? Ja! Ok. Du-du-du-du-du-du-du-du. Jeg får litt dille på det. Banger musikken, altså. Skal jeg fortsette og sånn der? Hva du da for da? Åh, en Weeping Bell! I want you. Jeg vil ikke ha flere gress-pokémon da. Jeg har ikke mulighet for å fange flere gress-pokémon, for min pokémon er så kleva. Sa du ja, by the way, til den der? Dryas fant en XP all med en gang. Åh, ja! Åh, så sykt løs på sånn. For det er min måte. Jeg vil jo ha en Kakuna Metapod skal utvikle seg. Jeg gidder noe farskelig. Ikke gå og skifte mellom Pokémon i hver battle. Sorry, I don't do that. I don't do that. Hæ? Var det... Nei. Where are all the Pokémons? Om man bryter en Pokémon med en som er shiny, blir avkommet shiny da? Godt spørsmål. Hva blir halvt shiny? Nei, ikke snør. Jeg kommer ikke på en god vits engang. Nei, det er alltid bare til meg dere skriver i allchatten. Det har jeg bestemt meg for. Der! Skal vi bare gå en OG Pidgey for å få Flying Pokémon? Neida, det er et godt spørsmål, Alex og Markus. Jeg sliter litt. Jeg troller litt mye. Jeg er en troller. Det må ikke bare bli vant til, fordi... I ain't gonna stop. That's for sure. Hva er det som skjer? Åh, full musikk ute i stua.
Ja, wow. Du er skrept. Jeg må skaffe apricorn og steke det, og legge det som en slab i crafting table. Da får du... Da får du... What? Ok. Jeg har jo litt apricorn. Jeg kan kule at du orker ikke fanget på nytt igjen. Det gjør det ikke. Sier Curse Bucket. Kan du si det til? Der ja. Sånn er det liksom gingers. Kanskje det er det. We use a process of stone or similar projectile to attack an opponent. A flying Pokemon will fall to the ground when it's hit. Oh! Ja, det blir jo attacky som er statisk der da. Det ser bra ut. Pikachu! En Pikachu er i så fall get smacked. Åh, oh, det er vel 19 Pikachu. Hei, tilbake. What's that? Hysj! Nei, det var magnitude på Pikachu. Jeg får ta samme sjans som man breeder shiny Pokemon. Ah, ja, jeg skjønner. Hørte du det, Markus? Samme iron for bunnen, og som om du har stone button, så setter du alt sammen. Lid på toppen, bare nederst og stone button i midten. Det er som en hamburger. Hvordan får jeg stone button? Jeg har en, og jeg vet ikke hvordan jeg fikk den. Magnitude 4, og du, sweet kiss. Hey, not appropriate. Geodude is confused, det skjønner jeg godt. Smelter kobold. Ah. Mye iron går i laget. Bare... Jeg har bare tre iron bars. Er det bars du trenger, eller bare iron ore? Å nei, jeg brukte opp en så tulle bok. Ok, vi må kutte litt trær. Jeg ser ingenting. Det står her. Two breeding Pokemon are different in original trainer. Their eggs have 6 to double chance of hatching. Å ja, 6. Ok, så litt mer. Litt mer. Good to know. We learned something today. Ok. Får bare ta en gate. Nei, ok, hva er det for noe? Åh, gate. God freaking dammit. Rattata. Nå se. Så. Bum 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 bum. Nå se. Pinna. Takk. Ok, litt torture. Så, nå kan vi se noe i denne verden her. Rattata, hallo. Rattata! Det kan du si. Rattata, fight, Rattata. Rattata! Lilla Torden, fight. Bars, ok, tusen takk. Har du en Discord forresten? Ja, ja, bare gå på Discorden min. Gjerne join Discorden, folkens, hvis dere har lyst til det. Det er en Discord her på kanalen. Det er bare å gå på... Dere ser Discord under beskrivelsen about lampen før. Bare trykk der og join. It would have made me very happy. Veldig bra. Vi har en god lag, ja. Har du en Discord? Ja, ja. Og hvor finner jeg denne magiske Discorden? Nei, du finner den på siden her, på YouTube-en min, i About, i alle Aboutsene mine. Og under videoene mine. Så den raskeste måten kan vi være egentlig trykke på linken, snaff-videoen min på pinnen av linken. Der oppe her, fordi rett under den så står Discorden. Ah, ok. Skal vi se. Må vi spise litt mer. Og måske vi etter litt grann. Ah. Blir redd. Men kanskje vi bare skal lage en sånn... en furnase. En dropper. Hva faen er en dropper for noe? Nei, vi skal ha en furnase, takk. Som det så fint heter. Jeg er dum. Ikke svart det. Her ja, thank you.
Hva da, så jeg skulle smelte, det var det apricorn, som det har jeg kanskje ikke på. Nei, jeg la det vel igjen. Åh, din litt brødhøy. Men jeg kan smelte litt cobblestone. Så det som kaller buffins. Steke det og legge det som en slab. Jojo, first time chat, det du som kom med all the knowledge. Takk for knowledge, by the way. Så kjent var du. Nice. Thank you so much. Nei, jeg får jo bare stone. Jeg vil ha stone button. Hvor finner du en magisk diskon? Jeg tror du også kan lage alle dine pågående unntatt Master Ultra Beast. Ok, skjønner jeg. La oss se, legge den i crafting table. I will, mister. Ja, men se der. Du en champ. Du en champ. That's what you're a champ. Jeg må bruke litt lang tid på å gjøre det her. Skal vi se, er det noen Pac-Mans in the near vicinity? Åh, den spinnerekken hadde lyst til å dø. Pikachu? Jeg får bare elektrobollen da, selv om det er dårlig. Ta den i crafting-tablen. Ja, ja, ja. Dere lærer meg så mye. Jeg kan jo ingenting om Minecraft, det er det som er poenget mitt. Derfor er jeg veldig... Jeg liker å RP og sånt, for det kan jeg. Jeg ser hvordan spill, men... Minecraften, altså. Der er det ikke så... Der er jeg ikke så klok. Jeg tror ikke jeg har en spinner-racking, så vi kan jo fange den da. Innsett at vi får mye XP, selv om vi ikke vil. Duskfall er veldig bra for deg, sånn 3x catchphrase i data. Åh, det må vi ordne. Det må vi ordne. Yay! Hvordan går det med deg? Vi kan ta... Du kan egentlig bare holde på. Det går bra. Sånn, ok. Rotten flesh trenger jeg jo ikke nødvendigvis. Plukker den opp igjen, hørte jeg, så det er fantastisk. Teddy Ursa er level 17, dude. Smak på geoduden min. Nei! Rattata, nei, ja! Det jeg skulle... Ja, sorry. Nå blir Rattata min å dæve kraftig. Jeg kan jo redde den, jeg kan jo skifte til geoduden. Prøvde å forklare Elektra og fikk det til slutt, men var ikke lett. Det er godt å høre at det også er treng, og ikke bare med. Jeg anbefaler å skaffe gule og svarte, da kan du lage ultraball. Apricorns. I will, mister. Ja, det er baby... baby the lies. Flame, but it failed. Ha ha. Til svarte og en gul i midten, så får du ultraballet. Og da er iron i bunnen da, I guess. Åh. Nå får jeg ikke gjort noe da. Nå blir vel du å smekkes død. Ja. Jeg tenkte jeg kunne fange den. Jeg vet ikke om jeg har den til å gjøre seg heller. La oss se, om vi putter i strømmen her. Sånn. Lilla Torden for Pursuit. An attack move that inflicts double damage if used on a target that is switching out of battle. Wow. Ja, du kan jo få den i stedet for at vi trenger ikke vanlig. Jo da, vi kan bruke attack til å fange på den. Jeg er sikker på at vi ikke tar helt livet av den. Der, vet du. Nei, ja, vi er snart ferdig der. Nei, ikke dropp dem, din galning. Ok. Vi trenger litt buttons. Sånn. Very nice. Noen flere Pokémon vi kan ta fra her mens vi venter. Geoduden vår lever jo som farske. Der er hututen. Level 19. Vi fanger level 19 hutut. Bare cheater. Jeg må slutte å sende ut denne uduglige rotta. Sorry, lilla Torden, men du er ikke the guy we need. Timeman05, tusen takk for follow. Så koselig at du følger denne kanalen.
Ah, håper du koser deg. Ha en fin lørdag. Hvordan går det med deg? Nei, bas og lyd er to forskjellige crafts. Ok, ikke meningen å skrive subscribe. What was that? Du må ultraball lyd og dustball lyd bruker begge svarte epikors. Åja, lord, det jeg skulle skrive da. Hva hvis det er en spesiell type, så kan man se om du har noen andre typer samme forskjellige roms. Wow, dette er hard knowledge, people. Gå fint her, altså. Very nice to hear, Mr. Time Man. Kan du reise i tid og sånt? Derfor heter Time Man. Er du en time traveler? Der, ja. Det er nok til å fange hut uten. Er vi kanskje tom for pokeball eller noe? Nei, vi har en. Jeg prøver å fange den. You threw the pokeball. What was that? Daven, folkens, for faen. Jojo094 har følt. Tusen takk for forhold. Har ikke du følt meg før, eller er det bare et veldig likt navn? Uansett, velkommen skal du være. I'm glad you're alive. Jojo subscribed! I'm going to Silent Hill. Anyway, I'm glad you're alive. Thank you so much, Jojo. Tusen takk. Fucks. Det var det du skulle gjøre, jeg skjønner. Hvis du vil ha friendship evolves, så må du bruke love balls. Ok. Lurker så lenge, også har jeg glemt å følge. Fløyt, Brunstad. Ingen problem, Brun. Tusen takk. Veldig hyggelig at du er i chat. Håper du har en super duper fin lørdag. Så hvis du er her for å se good goddamn elite plays av Pixelmon, så burde du forlate kanalen, fordi det kommer du ikke til å se i denne kanalen i det hele tatt. Men! Hvis du er her for å henge og kose, og av og til se faktisk good plays i andre spill som jeg er bedre i, sånn som Tekken, så er du på rett plass. Ja, vi må jo få geoduden vår, så nå skal vi ikke velge level 7. Hørte du level 19? Det er bra. Kom hit, du kjekken. Kapp, David, kom hit, David. Der, ja. Det er ikke så flitt, da. Det ordner seg. Og ja, forresten, du spurte om jeg hadde TARDIS-kappe. Ja, det har jeg. Ja! Damn! Du tar nesten en uke på å svare spørsmål, det er det, Mark. det spurte jeg. Jeg er jo en Doctor Who-fan, i alle fall frem til... så vel alt frem til... Peter Capaldi, jeg så til og med hans. Så datte jeg bare ut, fordi jeg hadde noe skole og sånn, så bare fikk jeg ikke følge med. Hvem er serveren? Dennis? Ja, Dennis. Dennis er serverman. En level unna målet vårt i dag med Geodude. En Abra. Goddammit, Abra! Her var det flere Abra. Den må jeg prøve å fange. Så Abra er akkurat som i spillet, at den bare TP'er. Goddammit, Abra! Ok. Men nå blir det jo litt morsomt å prøve å fange henne. La oss se. Tjuk! Nei. Der, vet du. Skal vi se, får vi det til, man tror. Hvis vi kaster en stein på han, blir det sikkert å bare teleportere den en gang. Ellers blir vi å drepe han. Ok, cool story, bro. Sorry, Abra, det var ikke meningen. Vi prøver det til. Hva, likte du ikke Peter? Jo, jeg så alt av Peter Capaldi, sa jeg. Men jeg så ikke, jeg datt ut etter det. Jeg digger Capaldi. Tekken eller Taken? Tekken, fighterspillet Tekken. Sikkert veldig lik, husker jeg bare fra Lektas history. Ok, jeg skjønner. Nice. Da er Elektra en kjempe, ass. Kjempekoselig jenta. Og hvis dere ikke følger hovedet på det, selvfølgelig hopp inn og følger Elektra også på Twitch. Elektra 00. Er det en server som dere kan gå på når som helst, eller er det forskjellige tider dere kan spille på? Når som helst, Jojo. Og jeg gjorde det i Witcher, eller noe sånt. Har ikke sett det selv. Nei, det var ikke noe imot henne. Det var bare at det kom ut i en tid hvor jeg ikke hadde så tid til å se på det. Det tatt bare av, helt naturlig, organisk. Jeg er en liten Abra. Jeg prøver ikke å kverke den. Har jeg noe som ikke kverker en Abra? Jeg har kanskje ikke det. Jeg må prøve en sportsball på Abra. Jeg skal ha sportsball for noen gang.
Nei, broke free, du kommer en teleport, ja. Greit. Greit, Abra, jeg skjønner tanken. Der er den ikke i. Var det ikke strøm? Jeg tror jeg får det. Jo da. Får strøm. Åh. Du burde skaffe deg noe med sleep. Yes, det er helt sant. For å fange deg et gatt en tepemans. Vann-Pokémon, det har vi kanskje ikke. Rockthrow. Geodude. Jeg glemte at vann-Pokémon er veldig sterk mot stein, jeg vet ikke hva jeg tenkte på. Men det kan vann-Pokémon er svak mot. Gate Pikachu. Nei, du fant den. Hva som skjer her? Hva som skjer? Ruben Vareide. Carp, carp, carp. Hallo, Ruben. Takk. Velkommen til Twitchen min. Se det first time chat. Alle hilser på Ruben. Gå og følge ham. Jeg må sikkert også følge Ruben. Jeg har kanskje ikke følt ham på Twitch. What was that? Nei, det har jeg ikke. Follow Ruben. Der ordnet seg, vet du. What was that? Ruben følte tilbake. Så koselig. Thank you for follow, Ruben. Side-eye astronaut monkey, som jeg kaller den der. Egentlig generelt alle typer. Ja, jeg burde ha alle typer, det er sant. Fisken selv. Han er mer enn en fisk, men han er ganske fiskete, jeg må innrømme. Jeg møtte han jo aldri i Blodhevn, men jeg tror han var vannmann der også. Var ikke det? Og det gjør det lettere, så de ikke skader seg selv og dreper seg selv. Når jeg spilte Pixman, fikk jeg de alltid ned til 0-1 hoppet, så våkna de og skader seg selv. Åja, jeg skjønner. Nei, vant jeg, det var ikke det jeg skulle. Naja, greit. Vi kan fange en low-level corp. Nei, det vil jeg ikke ha, faktisk. Det vil jeg faktisk ikke ha. KTMG og dude, hvorfor feinte du rett før du skal max-levele her? Ja, 20 er max-level, hvis dere lurte. Eradicate! Oh my god! Nei, ingen som er sterk nok til å ta den. Ok, never mind. Let's Christian Bale. Tid og Tom Cruise, folkens. Dør faktisk headsetet mitt nå. Carp, carp, carp. Hvem er det du mener i peken? Jeg mener King. Det er King, Safina og Eddie er det vel noe de jeg kan best at the moment. Men King er veldig mye mer. Oi, nå tror jeg headsetet min dør, folkens. Kanskje jeg må skifte. Altså, det blir jo lada. What's up? Vi kjører til det dør. Får se hva det sier. Du. La oss se. Ja da, headset. Det går fint. Det her går det best. Du skulle hørt hvordan det er best. Så du ble vetskremt i FNAF i stedet. Ja, dritbra. Så du videoen. Tusen takk. Alle må sjekke ut videoen hvis dere kan. Jeg brukte litt tid på den og er veldig fornøyd. Den er kort og god. Det er egentlig rett og slett en kortere video for å se om dere var interessert i å se FNAF-stuff. Jeg skjønner jo at jeg er late to the party, men jeg elsker jo skrekspill og har alltid vært litt flull over at jeg ikke har spilt FNAF. Men fucking hell, det spillet er jo dritskummelt. Jeg vet at det er sånn old news, men damn. Denne skrekkveteranen her ble faktisk skremt av FNAF, så det skal du ha. Au! Ikke dumt, har en kompis fra Nederland som er så å si Pro King, aldri morsomt å spille med han. Åh, han skal jeg banke. Nå fikk jeg skikkelig lyst til å banke han, det er ikke hva han heter en gang. Cooked Black Apricorn. Det kan jeg ikke stjære, tror jeg. Nei, det var her jeg lagde mat i stedet, ikke det? Raw salmon, go. Kan man stikke egg i sin furnace? Ja, man kan kanskje det. Nei, raw chicken også, det kan vi også ta. Bam. Oh, god damn, rotten flesh. Go away. Aldri hørt høyt etter hvert, så leise. Lurk, jeg skal se videoen. Nice! Veldig, tusen takk! Husk å like den hvis du vil se mer. Veldig koselig. Jeg tror jeg vant over en av de beste spillene med King. Wow! Det må jeg vite, by the way. Jeg kan alle e-sport-heltene i Tekken, så I need names. Nå er jeg tilbake igjen, Appus. Hei, velkommen tilbake skal du være, Helenor. Masse poteter ved arenaen. Jeg skal gå og stjæle poteter. Slipp av å styre med det tullet her. This tool here. Ja, super safe. What was that? Tusen takk for follow, Froste IRL. Hva?
Jeg må bare beklage hvis jeg sier navnet sånn dårlig, for jeg litt dårlig på det. Hey, hva som skjer? Ah! Stor Ivy! Ivy har jo kjempelyst på. Ja, ja, du. Lilla Torten, klarer du å banke den her? Snakk om bestilling. Ivy var jo på late her om dagen. Da går vi for Quick Attack, da. Ivy! Hvis du ikke eier den dumme Pokémon din. Vant til Vareide-brødene i Sipel, så det går bra. Jeg skjønner hva de sier dem. Ser det samme som meg. Å, hun er så søt ut, Ivy. Top tier Pokémon. Jeg må få en Flareon, skjønner du. Jeg skal være flamme-Pokémon, du. Å, herre Jesus. Ok, så du paralyserte Ivyen. Det er noe nok. Hva står der? Masse poteter var igjen. Ja, det skal jeg ordne med. Bare blant plante igjen. Jeg føler litt poteter. Jeg skjønner, jeg skjønner. Da skal jeg plante dem igjen, så fort jeg finner ut hvordan man planter poteter. Dere har ikke aning hvor mye, hvor lite jeg vet om Minecraft. La oss se. Dere går, you would be surprised. Men spør meg om Tekken Lord, så skal jeg lære dere masse. Ja, samme som deg. Ah, kult. Frost... Hvordan sier du det da? Hvordan sier du det? Hvordan skal jeg si det? Jeg vil alltid si navnet riktig. Jeg vet ikke hvem det var. Jeg tror han gikk inn i en stream og bare fikk lov å ta en ene. Ah, ok. Hei, hei, Ruben, hva er det? Oi, Frosty. Oi, nå fanger vi den her, Ivyen her. Gjør vi ikke det? Ah, nei, jeg er bare dårlig Pokémon igjen. Det er Pokéballs. Kom igjen. Skal vi levele den her Ivyen til 20 også? Please, please. Yes! Yay! Nice! Den vil jeg ha. Dæven, Pixelmon er addictive. Frosty, sånn ut. Akkurat du, etter hva sier vi bare Frosty, man. Nice. Jeg merkte at du har Uncharted Alerts. Spilte nylig alle sammen. Fantastisk opplevelse. Wow! Ja, Uncharted er vel kanskje favorittserien min noensinne. Nathan Drake er i alle fall min favorittkarakter. Spillkarakter. That is for sure. Jesus Christ, det headsetet. Jeg håper ikke dere hører det beepingen på headsetet. Gjør dere det? I så fall sier vi fra, fordi det må være annoying. Ja, du, det er Uncharted, Silent Hill, Tekken. Jeg må ordne med en Tekken alert. Det er ganske skamlig at jeg ikke har det, for det har jeg nesten øverst på lista mi. Er det bare på Rocket League siden jeg spilte det mye før? Å, ja! Har du spilt Super Sonic Acrobatic Rocket Power Battle Cars? Jeg gjentar, har du spilt Super Sonic Acrobatic Rocket Power Battle Cars? Altså en av til Rocket League. Det spilte jeg. Det var jeg bedre på enn Rocket League. Vil du bevare? Nei, sign. Ikke noe beeping. Nei, veldig bra, for det er veldig mye beeping i mine ører. Men jeg tror den ikke blir å dø, selv om jeg lader det. Jeg er Super Sonic Bronze, så jeg hadde sikkert tatt... Det hadde du! Åja, vent litt, du skriver til, sorry, du replyer. Unnskyld meg, du hadde sikkert aid meg også, for det sånn. Favorite chair fra første Tekken. Fra første Tekken? King! Sorry, Brun. Brun Stargy. Altså, King er litt... Eller, det er faktisk King, the first. Det er ikke den samme King som har spillet noen, fordi han dør senere, spoiler. Men King er min favorittkarakter, og han er en... Legacy. Legacy, hvor jeg løper til. Ikke Legendary. Legacy-karakter, så han hadde vært med fra det første spillet. Men jeg er jo en, herregud, King, Hello, Paul, må jo digge dem. Tomb Raider-serien var også en banger. Ja, den kom litt senere. Jeg spilte gjennom ena, veldig glad i den. Jeg gjør du I-22, og det er jo juks. That's just cheating. Så ikke cheater. Men det var det jeg skulle prøve å lage med Pokéballs, var ikke det jeg skulle prøve? Det kan vi prøve på nå. Vi lager Pokéballs. Det var det vi trengte, så var det stone buttons, og så apricorns, det var det. Jeg har jo røde her. Da smelter jeg den, right? Ok. Spilte ikke det, sier jeg. Jeg tror nok du begynner. Yoshi er morsom å spille. Hvis du mener Yoshimitsu, det er det du mener, i så fall. Yes, og Yoshimitsu har aldri vært kulere enn i Tekken 8. My god, beste designer på Yoshimitsu ever. Du står på recommended channel selv om jeg ser på deg. Så koselig. Takk Twitch for å rekommende meg. Kjempehyggelig. Folkens, vi har 269 følgere. Tusen takk. Det er over 10 følgere bare på denne streamen. Dere er champs hele gjengen. Superglad for at dere følger. Jeg vil se på en noob spille Pokémon.
Ja, det var det jeg skulle gjøre. Jeg får ikke brukt en gang. Åh, jeg lekte ikke gjennom lov. Jeg får lage litt flere furnaces. Åja, jeg glemmer alt dette med å bruke en... Hva mangler? Listen to me! Mangler rocks? Jeg gjør faktisk det. Åh, jeg smelter jo alle. Herregud. Oi, sitt oppe i japansk, de også står Sverige, of course. Hva er det jeg lærte i dag på japansk? Jeg kan si... Shito. Sa betyr person. Men det betyr mange ting, for jeg har veldig sånn... romantisk språk. Hito kan også bety, hvis du bruker det i sammenheng, så kan det bety å være ensom og være alene. Fordi hito er en person. Så hito betyr person, en person, alene. Så ja, og det betyr også en, på en måte. Så det er samme betegnelse, men hito, ikke to kanji. Jeg er jo beredd å skvatte han blå før. Ja, fy faen! Jeg skvatt legit så sinnssykt høyt, for jeg kunne ingenting å spille, og når det... Ah my god, jeg visste ikke at jeg skulle sjekke senga en gang. Sykt artig at det var 21 seier her, og ja, det er dritgøy. Alt er artig av masse. Spilte kun Michu i Tekken 7, men hun fikk ikke være med. Nei, hun var jo også en av de siste DLC-ene i Tekken 7. Og Tekken 7 tror jeg fortsatt jeg har over Tekken 8, bare på at det var så sykt innkjørt spill. Alle fightingspill sliter litt med balanseringen i starten, for det er så jævlig vanskelig å balansere fightingspill med så mange karakterer. Altså, Tekken 8 kommer til å komme seg dit, men Daven Tekken 7 er noe av det beste spillene som noensinne lag. Fy faen, for et perfekt spill. Thunderstone Shard, ja, for jeg trenger sikkert mer, right? Ender Pearl, nice. Fikk jeg den av en Abra, faktisk. XP Candy kan også være der. Antidote, det kan jo hente jeg faktisk treng. XP Candy inn dit. Og det var en større versjon. XP Tech. Boiled Egg. Greet Me, ja, den trenger jeg ikke. Det går fint. Coal, Leather Shirt, Steak, Glowstone Dust. Der. Ok, folkens. Har jeg det som skal til nå? Var det base? Var det smeltet apricorns? Og så var det buttons? Nei. Cooked red apricorn. Ah, jeg må sikkert... Er det noe som heter smelter? Er jeg dum? Tekken 7 er like eldst. Du snakker jo i Tekken 7 for. Det jeg prøver å gjøre, jeg prøver å ha open lobbyer på Tekken 8, så jeg kan joine og spille med meg på Tekken 8. Det er veldig artig. Tror du trenger 9 shards? Ah, jeg skjønner. Ok. Du burde bruke XP-greiene. Du snakker flytende japansk. Nei, det gjør jeg ikke. Jeg leser japansk ganske greit, men fortsatt lang vei å gå. Men jeg prøver. Jeg har holdt på i over et år nå. Skal du spise noe godt til lørdagsmat? Og... Nei, jeg tror ikke det. Det blir popcorn på kinoen. Si det opp på japansk fra Ulvevenn. Tusen takk for lampevattbruk. Ta bare apricorn som slab. Dere sier slab. Hva betyr slab? Hva betyr slab, folkens? Ikke hat meg, men hva betyr slab? Jeg skal si et japansk ord, by the way. Tre bortover. Ah, ja, det... Easy, det visste jeg. Herregud. Ah. Plaint. Jeg tror ikke jeg vet det. Det er så fløyt når folk ikke forstår at jeg egentlig bare tuller og kan alt. Japanske ord, jeg skal ikke glemme det. Vi kan si, det er veldig kjedelig, men jeg kan si en. En. Som betyr yen. Som da er valutaen deres. Så hvis jeg sier hyaku. Hyaku. Nei, det er hyaku. Endes. Så sier jeg, it is 100 yen. Altså, du sier prisen til noe, det koster 100 yen. Ja, met, kudasai. Kudasai. Du kan si også onegai, som pris. Kommer han på med mat eller tjeneste eller sånn. Hvis jeg lager pizza, navn er det noe. Samme iron. Uansett imponerer deg. Kult språk og veldig vinner med Shogun og mange bra... Ja, jeg koser meg. Det har aldri vært sånn... Jeg har vært weeb siden barneskolen, så jeg må innrømme at nerdingen min har paid off. Endelig. Sånn, og da kommer jeg knappe han. Nei. Hva mangler jeg å gjøre nå? Er jeg stupid? Eller må jeg gjøre det samme, at jeg må være sånn... Sånn?
Og han var sikkert med å gjøre sånn, med å slebbe alle. Nei. Å ja, og så bare knappen i midten. Å? Åh, han må lage en slebb med bare iron, det dere mener. Sånn. Ah, jeg skjønner. Og da kan vi gjøre sånn. Da, da, venn. Tusen takk, da vet jeg det. Det var good knowledge. Ja, ok, da bare få tak i iron da, folkens. Skal vi gå og hakke litt, kanskje? Og klokka er blitt. Neida, god tid fortsatt. Du, Peachy, se på han her. Han går som en hund når han bare putter bæsj på gulvet. Han klør seg i rumpa. Bæsj, bort. Hvordan Pokemon er det nå? Det er Geoduden jeg vil ha. Nei, dere er helter. Tusen takk for at dere vil lære meg det her Pixelmon mens jeg spiller. Hvor lenge er du på i dag? Jeg er bare på til kanskje en halvtime, tre kvarter til, så skal jeg på kino. Jeg gleder meg veldig til. Skal vi se den nye Godzilla-filmen. Og så lage gul og svart Epicorn Kakel, så kan du lage... Det skal jeg gjøre. Det skal jeg gjøre. Det jeg trenger er mer iron. Det trenger jeg. Ikke fint skal du se. Jeg skal se Godzilla. Åh, du svarte akkurat der jeg spurte. Det går fint. Jeg skal se Godzilla den nyeste. Jeg så Minus One, men den handler jo litt om den originale Godzilla fra 50-tallet, så den handler litt om hvor Godzilla er ren bad guy. Men i senere filmer, fra etter 50-tallet, liksom, utover 60, 70, 80, 90, så ble Godzilla liksom en sånn force som balanserte ut kloden, som jeg synes er veldig kult. Det er en kul storyline. Tyder du, klarer du den sånn der? Som jeg er mer fan av de her kaiju, hvor Godzilla på en måte er litt good guy for å redde jorda. Dem liker jeg bedre. Og det vi skal se i dag skal være Godzilla vs. Kong, eller hva? Godzilla and Kong, jeg husker ikke hva han kaller seg. Og den gleder jeg veldig til, fordi dem jeg liker det. Det er cheesy filmer, og det er love it. Godzilla mot King Kong, synes personen så veldig monogram i dette reklamen. Jeg må innrømme at jeg digger den. Det er jo oppført til den, fordi jeg mener at Godzilla-filmer bare skal være kaiju-filmer. Det skal bare være store monster som slåss mot hverandre, og menneskelige karakterer er ikke så viktige for meg. Og den filmen er 100% cheese. Den filmen er 100% cheese. Så hvis dere ikke liker cheese, hvis dere liker det, den er veldig kommersiell, som du sier. Kan være litt off-putting. Men jeg synes den har scener som jeg hadde lyst til å se siden jeg var en liten kid. Med Godzilla og King Kong, og jeg skal ikke spoile, men det er en stor twist som bare ga meg... Nerdgasm, for å si det mildt. Level 20, yay! Da er du klar, Geodude, til fighting. Da kan vi putte han i datamaskinen. Hva tenkte du om Godzilla mot Kong? Ja, det var det jeg svarte på, riktig. Du burde også lage gul og svart Epicorn-kartel. Det var jern. Jern var det vi slet med nå. Ok, Geodude, du er level 20. Da har vi gjort noe i dag, folkens. Da kan vi kan levele Eevee neste. Eevee neste. Hva dere synes om det? Og kanskje Hoothooten. Ja, det gjør vi. Det gjør vi. Ah, nice. Se på denne silikonen der. Altså, Ghastly, du er jo rubbish. Jeg har jo lyst til å ha en Ghastly. I level 20, men det tar litt tid, for han er så stupid. Litt den forrige filmen, også at de må slakte han i talkshowet sin. Ja, det gjorde han sikkert. Men jeg føler at hvis du hever den opp mot... Den er jo stupid, den prøver ikke å være smart i det hele tatt. Hvis filmen prøver å være smart og så stupid, så skjønner jeg hat. Men den filmen er jo en homage til de gamle kaiju-filmerne fra 80-tallet og sånn, så... Hvis du ikke ser på den som det, så... Den er kjempelett å gjøre narr av, og hate liksom. Den er kjempelett å gjøre, men... Ja, den hadde alt jeg tenkte i en Godzilla-film. Sjangen, kaiju-sjangen er litt annerledes. Du kan ikke så forvente store karakterbygginger. Altså, du har jo filmen, altså... Den filmen som var før der, når han fightet King Ghidorah. Den filmen synes jeg er mye dårligere, for eksempel. Og den som har Eleven, noen som går Millie Bobby Brown, nei, Millie Bobby Brown, på en gang. Det vet jeg. Jeg husker ikke hva det heter. Eleven fra Stranger Things, i alle fall. Den er mye dårligere enn i boken. Mye dårligere. Men jeg torte mer å være der. Jeg torte å være så sjø. Jeg torte å være litt crazy. Det synes jeg er bra.
Det er litt også den forrige filmen. Kom igjen, Gastly. Level 10, finally. Det er en Geodude. Jeg bare, healer Gastly på holdet sin lite. Så vi går og miner litt. Vi går og miner litt. Level 2. Hva får du det for noe? Ah, det er en sånn. Nei, jeg ser det før. Tallow. Geodude. Geodude. Hva du er for noe? Bismur. Nei, det er ikke så viktig. Ok, folkens, vi starter bare en liten kartell her med mining. Velkommen til en spennende mindstream. Litt om forrige film. Ja, det var det. Ja, men hva dere skal i dag? Hva skal ni? Dere som er ny til streamen, i pinnen min, så har jeg pinna den nye YouTube-videoen min, som hadde premiere i dag klokka 12, hvor jeg endelig spiller FNAF. Dere som ikke har sett den, ta og slegg den på Add to Queue, eller se den senere, da hadde jeg blitt kjempe, kjempe glad. Og lik den hvis dere likte den, ikke hvis dere ikke likte den. Så jeg har lyst til å lage veldig mye mer, og så har jeg lyst til å se, sjekke tempen egentlig, om folk har lyst til å se den. Så det har vært kjempekult hvis dere har lyst til å se den. Ellers så må dere bare henge og slenge i chatten her. Det gjør meg også kjempeglad. Det var en sykt koselig stream i dag. Ja, det har gått langt over mine expectations. Så dere er super hyggelige folk. Veldig koselig. Discord, trodde du hadde det som kommer. Åh, det må jeg ordne! Det må jeg ordne. Enda en ting jeg ikke... Jeg har ikke ordnet sånn her. Prøv meg på japansk. Der står det... Ranpu og Chichi, det betyr det betyr pappa, det der kanjien, så du sier Ranpu daddy, lampe daddy, tror jeg du sier. Jeg vet ikke den siste kanjien, den der vanskelige fitkanten, men den første bokstaven der er R-A, den andre som ser ut som en sånn emoticon er N, og den tredje er Hu, eller Fu, men siden det er en liten sirkel på den, så blir F-en om til en P, og da blir det Pu, så det er Ranpu. Og så Chichi er de der to ankerne nesten. Det betyr Chichi, og det betyr pappa. Så lampe der, tror jeg vi skal være. Så er lampe far i Fugger Transit. Ja, men ikke sant? Det er bare jeg som tuller, men det er et... og Tony og de begynte å si lampe der. Men ja, det er lampe far. Veldig kult. Men det er rart, jeg trodde ikke du trengte å ha den siste kanjin. Kan du søke den siste kanjin, hva den betyr? Den lurer jeg på hva den betyr. Beklager, jeg er ikke så fan av skrekspill eller filmer fortsatt. Du, det går helt fint. Jeg har en del folk som følger meg som ikke er glad i skrekspill. Og min største høytid i hele år er jo Halloween. I oktober så ser jeg kun skrekfilmer og spiller kun skrekspill. Så det er lov å holde seg unna akkurat da. Jeg er bare veldig glad dere følger meg uansett. For det er min største. Jeg elsker det. I love it. Kanskje det virker så vanskelig å lære. Ja, det er det. Jeg tror det er 1000 tegn. Og det kommer jo fra kinesisk. Det er jo, Japan har jo lånt det fra Kina. Så det er et helt annet språk. Det er veldig mange japanere som ikke kan alle kanji. Så det er ikke så rart. Jo, det kan gå til henne. Alt jeg vet er at jeg har fått quote om at det er over 1000. Det er sikkert 3000. Det kan gå til henne. For det kommer jo nye hele tiden. For det kommer jo nye ord. Kanji er jo ofte som sammensetninger. Siden å få adrenalin og det og latterkroppen. Ja, du, jeg er helt enig i Frosty. Jeg er skrekkoman, for å si det sånn. Jeg var livet. Jeg var i skikkelig pysen da jeg var liten. Jeg var livet for skrekkspill. Og så begynte jeg å spille Silent Hill-spill. Nei, skrekkfilmer, mener jeg. Og så begynte jeg å spille Silent Hill-skrekkspill. Og det er jo så mye skummelere enn filmer. Og da jeg ble vant til det, og plutselig da så en skrekkfilm på kino, så er det sånn, ok, det her var skummelt. Men det var ikke i nærheten så skummelt som Silent Hill-spill også. Så skjønner du hva jeg mener, jo. Når jeg var i Mille, så hadde jeg en kompis som studerte japansk. Han sa rundt 3000. Det stemmer sikkert. Han har garantert rett. Jeg har ikke luktet opp engang. Nei, jeg bare selv lærte gjennom Duolingo. Og Duolingo har absolutt sine svakheter. Jeg tror ikke man kan lære seg fulle språk på Duolingo. Man må nok bruke det og reise og sånn. Men jeg dro til Japan i juni i fjor.
snart et år siden, det er ganske insane å tenke på. Og oppfylte min store guttedrøm som var der til Japan. Det var amazing. Det er det beste jeg har gjort. Jeg prøvde å google, men ble bare forvirret. Hva han betyr massivt, ikke sant? Blant annet mor og far. Ja, ikke sant. Det betyr ikke forelder, som kasoku, eller noe sånt. Parents. Det kan godt hende at det gjør det. Da er det litt vanskelig. Ja. Jeg lagde litt stone pickaxe, sier du ikke det? Ja, jeg gjorde det. Jeg trenger iron dude. I need it. La oss se. Har du lyst til å dra dit selv? Var det gøy? Ja, jeg... Du, det er det beste. Jeg skal tilbake. Jeg er 100% sikker jeg skal tilbake. Det var kult. Jeg møtte en kompis som meg, som er fra Peru der. Jeg dro med kjæresten. Det var amazing. Åh! Se her, folkens! Endelig er det Iran. Der går det lyst opp. Det er langt inn i fremtiden Japan vil fortra oss. Ja, på mange måter. Og så er de litt gammeldags på noen tradisjoner. Men igjen så har de mye sånn kul. Altså, æreskultur er ofte kjip. Men mange ting med Japan er ganske kult. Så den var veldig inne og respekterer de eldre. Så jeg synes det er dritkult. Det er pluss og minus, for å si det sånn. Jeg elsker, altså, jeg er weeb. Jeg elsker Japan, men det er absolutt pluss og minus. De er langt foran i teknologien. Herregud. Jeg kan ikke måle oss. Et eksempel som sjefen min på jobb fortalte meg var liksom at når han var i Japan i 2006, så var de på sånne noise suppression headsets. Det var liksom Sony sin, var liksom noise cancelling. Åh, noise cancelling, det blir fremtiden. Så han kjøpte seg et noise cancelling headset i 2006. Det er lenge før det ble poppis andre plasser. Det er jo også kult å tenke på. Så der, give me the iron, come on. Åh, sweet. Ja, for eksempel ikke gå og spise. Ja, som er veldig morsomt, for de må ha sånne regler. Fordi deres lunsjpause er sånn 15 minutter. Det er derfor du har sånne sushi-plasser hvor sushi går på bånd. Det er fordi de skal kjapt inn og spise. Du skal ikke prate med hverandre når du er på sånn lunsje. Da skal du bare spise og gå tilbake på jobb etterpå. Ja, Lopez, hallo, Martinebor. Velkommen skal du være. Åh, se her. Nå har jeg fått litt iron. Og dessverre må du typisk må jo investere i en gatt. Det er en pickaxe. Med en gang. La oss se. Iron ore. Let's go. Kan vi lage oss litt flere furnaces, tenker jeg. Jeg begynner headsetet å klage igjen. Det var fornøyd, og så begynner den å klage igjen. Makes no sense. La oss se. Så. Herregud. Jeg må bli raskere og bruke... knapper i Minecraft. Jeg er så treg. Det må være så frustrerende for dere å se på. Det har jeg tenkt på mange ganger. Skikkelig treg player her. Nei, kanskje ikke så kasselig mer. Ta litt raw cut. Hvorfor ikke? Hallo, lampe ser. Hallo, X-Glu. X-U. Hvorfor sier man? Veldig kult navn. Det er spennende. 269 followers, folkens. Det er råstert. At vi ikke skal gi tipp heller. Ja, nei, den er ikke tips i land. Det er nesten som Norge var en gang i alle fall. Tror Duolingo bruker litt annerledes ord enn fra Japan ville bruke. Ja, det gjør den. Duolingo er jo laget for turister. Du er laget for å gjøre oss forståelige i Japan. Så det er nei da, de snakker absolutt annerledes enn oss. Vi kommer jo, altså det blir som vi snakker veldig gammeldags for dem. Vi snakker overhøflig. Sånn, hvis vi har litt iron... jeg må jo ha en pickaxe, som er iron, og da, nei, rett og slett. Kan man lage tre... Ja, det kan man. Man kan lage sticks uten å... Sticks. Goddamn sticks. Altså, bam, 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 bam. Sånn, jeg tenker to sånne...
Og så får vi se om vi, nei, vi får bare lage en sånn der, ja. Grunn. Og en til item, så får vi det til. Cobblestone, sånn. 64 dit, 64 dit. Kanskje ta den dit. Diorite er greit. Iron trenger ikke å være på oss, tilfølgelig vi devve. Iron base også. Oakwood, og litt kupt kål, det er nice. Trenger ikke så mye, trenger ikke så mye mat. Det går bra. Thunderstone shard, nice. Ok, da spiser vi litt til. Ah. La oss se, så må gå og hente meg for saft. Yes, det er det, så skal jeg reise chat. Sånn. Hallo, lampesjø. Ja, den leste jeg i sted. Er det ikke noe med at du ikke skal vite hit? Ja, det stemmer. Jeg har ondt i knæet mitt. Åh, så fælt du nå. Jeg har akkurat vært i børsdag nå. Hallo, Emilia Karlsson. Hold shift og klikk. Det er det som er dum. Ja. Jeg tenkte på... Det er hva du tenkte på med den. Ja, det var i bursdag. Hallo! Dere er noe koselig chat. I dag vi hamrer oss gjennom denne stone-greia. Hva er det jeg ikke har gjort her? Ja, det har jeg ikke gjort det. Hva må den bort da? Ja, OCD.
Markus kobler av. Nei, Markus, where are you going, bro? Akkurat her, da. Da-da-da-da-da-da-da. Jeg blir alene hjemme i morgen og fire uker. Damn! Det er dere å være hjemme alene. Jeg lager meg litt flere fakler snart, så jeg skal fortsette å gå deep down. Men her har vi funnet masse iron, så jeg tenker vi bare fortsetter å hakke her. Hva dere tror? Har du den ting jeg lurer på? Jeg har jo spillquiz på hver mandag, by the way, så dere må farske meg huske å stikke innom på spillquiz hvis dere ikke har gjort det enda. Det er kjempeartig. Lampen for spillquiz hver mandag klokka 8. Det må ikke dere med på, vet dere. Og da er mitt spørsmål til dere. Hva er den kuleste spillvillen? En skurk. Skulle du si skurken i et videospill? Det trenger ikke være et videospill, dere. Favorittvideospillet deres. Det kan være et videospill kanskje dere ikke liker så godt, men skurken er jævlig bra i den. Det er veldig spent på hva dere syns. Eller mener. Darth Vader, ja. Det vil jeg si er et ganske bra valg. Skikkelig kompleks skurk. Gikk fra å være veldig endimensjonal i den første filmen til å bli ufattelig utbrodert i senere filmer. The man himself. Og så Redemption i episode 6. Er der oppe i alle fall. Ja, jeg skjønner. I atle fatle. Er det dine, du vil ikke tre komme på i farten? Ah, nice valg. Nice valg. Det er også et godt valg. Jeg har ikke spilt ferdig, vil ikke tre. Sånn, etter hva, folkens. Det, så at du bare ikke vil mine den siste tiden vi er i lag, så sier jeg stopp der, så har vi fått litt iron. Jeg tenker det er bra jobbet. Og så skal vi få lov til å... Men dere kan kanskje ikke ha oppå der. Nei. Det går fint. Vi kan gå... Jeg vil prøve Eevee litt. Jeg vil prøve Eevee. Der. Altså, kanskje vi finner Pokémon-trener. Som ikke er så jævlig... By the way, her er vi gule. Her er vi gule. Hva er det vi snakker om? Er det gul? Black! Åh, det var det vi tenkte, var det ikke det? Da tar vi et black acorn. Antar det gror ut nye. Eller er jeg dum nå? Ender Dragon i Minecraft. Helt syk karakter. Det kanskje det. Jeg kan ingenting. Jeg vet hva Ender Dragon er, men jeg kan ikke noe. Jeg antar du tuller med meg. Men hvis du ikke gjør det, well, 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 what do I know? Geodude. Du, nå holder du kjeft, Geodude. Maske. Plante en svart. Å, jeg vet litt, jeg kan kanskje ta ut så jeg har en svarte plante. Er det det du mener? Så. Khan, barnebarnet Genghis Khan var ganske kul i Ghost of Tsushima. Ja, stemme. Bra valg. Er det her sånne her friendship balls man får med de lille? Hmm.
Skjønner. Nei, nå får jeg et Pokemon Battle her. Test ut Eevee'en. Det er ganske lette Pokemon her. Det er 14. Ja, det er greit. Eevee, let's go. Hva du har for noe? Tackle, Quick Attack, Helping Hand. Nei, det var ikke den. Høyre klikket, for jeg tenkte at jeg fikk info om angrepet. Vet du å spille Fortnite? Nice, Elena Moore. Fortnite forever på deg, altså. Just likt. It just doesn't affect the Eevee. Nice. Ah. Quick Attack. Let's go. Her er det ingen som får se noe. Tok vi noe? Ja, vi tok liv. Tok liv. Så sleik meg til Dyrsa en katt, den. Der, ja. Nice. Eevee, du var ikke så verst, du. Til Dyrsa, du også er litt level 20. Kom, damn. Skal vi prøve hututen vår? Kanskje den klarer en level 20 til det også? Echo Voice. Skal vi se om jeg kunne lese om angrepen her? Den går kanskje an. Oi, det var dårlig! Oh boy. Tackle da? Use Furries. Wow. Never mind. Det var crushing. Ok, det var en bad choice. Gå for en Ghastly igjen. Gå for å gaslighten. Jeg er confused. Use Furry Swipes funker der på. Det tror jeg ikke funker. Det er sånn effekt. Hahaha, ta den. Confuse Ray, thank you. Cover til Dustin Defect. Became confused. Very nice. Da bruker vi Payback. Har du spilt Fallout og har du begynt å se serien? Ja og ja. Jeg er på episode 3, så ingen spoilers. Og jeg spilte Fallout 3 og New Vegas. Og Fallout 3 er en av mine mest spilte spill. Der den jeg bodde i Fallout 3. Dritbra spill. Veldig lyst til å spille på nytt igjen når jeg ser serien. Se på det her. Det kommer Ghastly til å vinne. Just Lick! Hvorfor bytte jeg Lick? Jeg skulle bruke Payback. Vent litt. Snap, did you snap out? He's confused. Det er fortsatt confused. Bra. Skal en level 10 Ghastly vinne mot en level 20 til Bjørsa? Det er pretty cool. Har dere sett Fallout-serien, folkens? Den er veldig artig. Bare sett en app, men bli med i kveld. Nice! Jeg gleder meg til å se resten. Åh, se der, han vant! Level 11 Ghastly, nice! Pikachu 21, nei du, det holder vi oss unna. Det var faktisk litt liv på det Pokémon. Hva er de springer rundt og er level 20 for? Get out of town, det er alt for kraftig. 23? Hva du er? 5? Nei, nå snakker vi. Wow, det er veldig forskjellige leveler på det Pokémon. 17, den er bra for Eevee. Eller Hoothoot, tydeligvis. Tackle? Nei, du har jo 6 liv. God natt da, Hoothoot. What was that? Står det. Åh, jeg snøyde det, jeg ser. Your tick. Tusen takk, selvfølgelig. Tusen takk for follow. Da har vi knekket 270 followers i dag. Kjempekult. Tusen takk for dere, alle selvfølgelig. Vi er kjempeglade. Sjekk ut denne nuben på pikselen min. Det er veldig hyggelig å ha dere i chatten og prate med. Topp 10 spill her og nå. Du, det kan jeg ikke si, fordi jeg driver å lage en topp 20 spillliste på YouTube. Bare sjekk ut de videoene. Det heter Top 20 MRF Non-Repeating Franchise, som betyr at du ikke kan bruke spill fra samme serie flere ganger på lista mi. Eevee is paralyzed. You spark. Kverker du Eevee min? Fy faen. Din drittsekk.
Ok, da går vi for Ghastly, kanskje? Jeg kan bare si at Resident Evil, Silent Hill, Tekken, herregud, Fallout, Uncharted, Last of Us, altså, de er ganske høy i hele gjengen der. Høyt på lista! Minimum just Encore, Encore, når vi får ære til å lese. Confused Ray became confused, yay! Da er det på tide payback. Hurts itself in its confusion. Very nice, very nice. Let's get payback. Payback, payback. Ghastly, that's the problem. Ghastly is paralyzed, nei! Men, fikk brukt payback, nice. Da får vi bare håpe at Minun skader seg selv. Med confused, please. Minun is confused. Used encore. Ghastly receives an encore. Litt usikker på hva det betyr i Pokémon-verden. Ok, jeg vant uansett. Yay, Ghastly level 12! Åh. Loudred, er han i Gen 1, 2 eller 3? Folkens, kan jeg fange han her? Han har liksom wifi-signal på ryggen sin. Bare sin ene episode, men bli med i kveld. Hallo, Nidhi Ulrik, hva skal dere? Neste nordmann var svært delaktig i Uncharted, uten tvil en av mine favorittspill. Ja, dude. Hvordan Uncharted likte du best? Åh, jeg vet ikke hvorfor jeg spurte, det er veldig vanskelig å svare. Jeg tror jeg holder meg til 4, altså, men jeg elsker meg hele gjengen. Bum, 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 bum. Ok, men jeg vil fange den der stygge Pokémon der. Loudred! Han fanger vi. Bam! Ok, vi bruker Hoothoot, som er den dårligste Pokémon jeg har, tydeligvis. Loudred! Ja, det tok 12%. Hvis fremdeles er ekspert ålder, jeg må begynne å utvikle Pokémon, så jeg skal ha noe mer progress, ja. Så tackle er bedre enn peck. Nå kommer videoen ut. Jeg har to deler ute. Du må bare sjekke dem ut. Topp 20 NRF på YouTube. De er ute. Men de tapper seg altså, fra 20 til 11. Og så driver jeg å redigere fra 10 til 6. Og så blir det 4 episoder blir det liksom. Jeg holder på med 3. episoden. Jeg er veldig fornøyd med dem, så gjerne sjekk dem ut. Brukt veldig lang tid på det. Vanskelig å velge, men 4-en var magisk. Ja, ikke sant. Det er veldig vanskelig å velge. 2-en, men hva spillet som introduserte meg? Ah, ja, ja, men 2-en er også det som veldig mange har som favoritt. Det er jo en av de... Ja, det er jo lett en av de beste. Det er enten 2-en eller 4-en for meg. Så jeg synes det er bra valg, Markus. Nice, skal det etterpå. Nice time, du er et kjempe, ass. Tusen takk som sjekker ut YouTube-en. Dere må bare slegge et follow på YouTube også, så blir jeg kjempeglad. Kjempeglad. Kom igjen, Eevee, slå den der høytaleren. Åh, Quick Attack er veldig bra på den. Just pound. One-shot av Eevee. Eevee en sug. Sorry, Eevee, men det er sannheten. God damn. Ok, da går vi for Ghastly igjen, da. Chefs-Pokémon min, ass. Han er så stygg at han får spillet til å legge. Stakkars spillet. Hva er det? Kastet Pokémon på taket. Se hva jeg forstyrer. Hva er det jeg fanget? Yay! Fanget Loudred, yay! Da er det levelet Ghastly igjen. Hvor er du, Ghastly? Level 13, Ghastly. Ok, så hvis vi får Ghastly level 20, Eevee level 20, og så har vi Geodude, da begynner vi å ha sånne gode folk til denne dyngeligaen. Til Dennis. Får ikke til å spille Fortnite, det gjør ikke jeg heller. Tusen ikke Fortnite-dagen i dag. Nei, det er ikke alle dager som er Fortnite-dagen. Det skal sies. Ok, en Hoothoot 19. Nei, nå var det Ghastly. Åh, jeg er så dum. Jeg er så dum. Middag må stikke. Kos deg med stream og kino senere. Tusen takk også.
Show Norge, alt på å kalle det, for det er bare også, det blir jo confused, akkurat som huthuten her. Kos deg videre, ha en superfin lørdag. Jeg skal avslutte nå veldig snart. Det er bare advaret dere om. Så får dere ta og... Kanskje skal raide noen? Jeg har en kompis som spiller Elder Scrolls, som er en voice actor. Kanskje skal raide han? Da blir han kjempeglad. Kan dere tenke om det? Er du ikke confused? Hutut, is confused? Jo, det er du. Hvorfor? Ah, ingen funker. Var du med på blodhjem også? Ja, lampepar. Jeg var dvergen i blodhjem. Jeg håper jo vi får avsluttet blodhjem, nei. Det er enda ikke helt i det oppe. Urgy er det nå? Ja, ja. Det er han som streamer på TikTok også. Ja, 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 Urgy. Han har vært med i studentfilmen min. Han er skuespiller også. Han er kjempeflink. Hvis vi reider han, så blir han kjempeglad. Jeg har ikke reidet han før heller, så det er nice. Han Ryan, som han også heter. Snapped out of confusion. Don't do that. Oh my god, elsker Ørjan. Se der! Da gjør vi det, da er det avgjort. Nice, hjelp han med noen lyd-issues på TikTok her i dag. Åja! Oh, kjenner dere hverandre? Nei, han er en kjemp, altså. Jeg har vært på impro-show, men han har også en impro-show. En kjempeflink. Så dere ikke har vært på impro-show. Altså, get going, guys. Det er funny as shit. Åh, Gastly, skal vi offre deg, eller skal vi... Vi prøver. Kanskje den blir confused. Use payback. Bra. Blir du confused nå? Is confused. Use growl. Ok, fortsatt ikke farlig. Slutt å ta attacken mitt, da. Payback. Ok, hurt yourself, please. It's super effective. Use confusion. Nei. What's happening? Åh, nei. Åh, din dust. Åh, din skitsekk. Ok, Eevee. Quick attack. Bare streamer han seg i dagen. Åja, kult! Du, Twitch Norge har virkelig sprengt etter YouTube Norge på Twitch. Det er veldig, veldig kult. Ah, nice, folkens. Men folkens, da kåler jeg det. Da tar jeg og ender streamen her. Jeg går og healer Pokémon min først. Det er en god ting å gjøre. Og så tar vi og raider Goddamn Urgy Boy. Er dere med på det? Det er dere med på, det er bestemt. Hvordan er det han skriver det på Urgy? Han gjør det rett frem. Oi, det var veldig bra skrevet, Marius. Veldig bra. Slash raid Urgy, sånn. Ok, snakkes neste stream. Ja, det gjør vi. Så, nå dere tar og hopper på raiden her, og så blir dere med meg. Så jeg bare går og legger meg i senga. Nå dere husker å følge hvis dere ikke har gjort det. Og selvfølgelig følge my man, Urgy. La oss se her. Da er vi 16 som er klar. Det er jo strålende. Skal vi få opp Urgy her? Right now. Display? Right? Nei. Så, skal vi se. Lampefar! Hello. Welcome in, everyone! Hey! Lampefar, skald av Norge, seiler gjennom Pixelmon-havet med norske brødre og søstre. De kaller seg torden og spillquisser og kamp mot snøkaos. Sist de feiret som sanne berserkere etter å ha nådd et mål i SMP-krigen. Join raidet for moro og gaming-ære. Jeg tror jeg må bruke ChatGPT for å lage det. Welcome, guys. Welcome, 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 welcome. We do know each other. Yeah, we do. We do. Lampefar. Good to see you. Scored. Double scored, eh? Skål, Urgy. Skål. Husk å følge, folkens, så snakkes vi neste gang. Guys, welcome. Okay.